Har du lagd en funksjon Les in text? Ja. Hun er IT-lærer ved Kuben videregående skole i Oslo. Lærere som henne med to bachelorgrader og etterutdanning i pedagogikk er vanskelig å rekruttere til yrkesskoler. Spesielt når de kommer inn som ufaglærte pedagoger i undervisning. Så går de fra en lønn som faglært i IT-bransjen ned til ufaglært lærer. Men med unntak av yrkesfaglærere, fremmedspråklærere og lærere fra 1. til 4. klasse har de fleste faste stillinger i norsk skole mange søkere med godkjent lærerutdanning, ifølge rektorene. I deler av Nord-Norge og i distriktene er det vanskeligere, viser den foreløpige rapporten. Det er få skoler som har store problemer med å rekruttere lærere, sånn overordnet sett. Det er ikke meningen at dere skal levere kode. Lærere i norsk skole som ikke har godkjent lærerutdanning, er ikke nødvendigvis uten utdanning, ifølge forskeren. For det første så har vi en gruppe med personer med universitet- og høyskoleutdanning med pedagogisk utdanning. Vi har personer med universitet- og høyskoleutdanning uten pedagogisk utdanning. Og vi har personer uten universitet- og høyskoleutdanning. Den siste gruppen er ganske liten. Læreren med IT-kompetanse sier hun ikke kunne undervise på Kuben med bare godkjent lærerutdanning. Fordi det å undervise på en god måte på yrkesfag krever bransjeerfaring. Det krever at du har vært ute i jobb. KS skal nå møte lærerorganisasjonene i tarifforhandlinger, og i fjor ble det streik. Det medlemmene sier er at det vi sliter med å rekruttere er jo helse, altså alle de som jobber i helsevesenet. Overdriver du mangelen på lærere i norsk skole? Nei, jeg tror ikke det. Og jeg håper jo at NTNU sine tall egentlig stemmer, og at det er lettere enn det vi har trodd å rekruttere lærere. Men i våre undersøkelser så svarer nesten 40% av rektorene at det er nok så vanskelig eller svært vanskelig å rekruttere lærere.